hos disse unge superstjernene sine. Altså som Pedri to mange solskinnsspillere, hva mener du med det? Det litt bortebane I Europa I Champions League når Aubameyang tilbake I start. Han har hatt et bra tak. Ser lagoppstillingen til Pique tilbake fra skade og Dani Alves tar. Her David. Agradezco a mi mujer y a mis hijos todo para que esto sea... Videre til Jordi Alba. Gavi. Til Ferran Torres. Det faktisk dommer som tar den offside-avgjørelsen før. Her de løst med detaljen. Hallo. Không phải. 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 Không phải.